Her kommer en bitte liten smakebit på låta, for jeg har lyst til å si litt mer om hvorfor jeg har laget låta, og hvorfor jeg sender dere denne videoen. Hæ? Det taxier! Jeg står utenfor! Kongen, vi kommer ut. Gutta, taxien her! Alle ut! Nå! Nei. Jeg ikke keen på å stikke enda, så jeg synes det dritkos på fors. Kjære taxisjåfører og taxisentraler, jeg har laget sangen Taxameter i går, og den en hyllest til alle dere. Dere sørger for at alle kommer seg hjem, gamle som unge, om det sent eller tidlig, det ingenting å si, men dere ser litt for ofte det verste av mennesker. Men dere skal vite at alle ikke sånn, selv om de kanskje tar litt mye plass, og dette tror jeg dere vet altså. Men dere har en del supportere på innsiden, som heier på dere, og som setter utrolig stor pris på den jobben dere gjør. Jeg har i mange år benyttet meg av deres tjenester for å komme meg til fors, for å komme meg fra fors til fest, fra A til Å, fra fest til nars, og til slutt hjem igjen. Jeg kjenner litt på den samme frustrasjonen som dere når dere står utenfor og venter. Jeg har bestilt taxi, vi kommer ikke ut, og så det fordi gutta alt for trege, og det bare utrolig, utrolig frustrerende. Og jeg har spilt den sangen her ganske mange ganger i forskjellige taxier, både med Oslo Taxi, med Trønder Taxi, Ålesund Taxi, Tønsberg Taxi. Og hver gang så har jeg faktisk fått spørsmål om ikke jeg kan dele denne låten med sjåføren. Men dessverre har jeg ikke kunnet gjøre det, siden låten ikke har vært ute. Vi har ventet med å gi ut låten nå til gjenåpning. Norge har åpnet, og låten nå ute. Så derfor tenkte jeg å dele med dere, så dere kan dele den med deres sjåfører. Så vil jeg si tusen, tusen takk for tjenesten og servicen dere yter. Vi hadde ikke gått rundt uten dere. Så ses vi nå i helgen. Alle sammen, hold kjeft nå! Vær så snill! Takstameteret går!